som en utviklingsbank, men bare med det utviklet at vi skal vel også ligge på Hattes Avholdsnes. Alternativt vil det bidra til ytterligere finansialisering. Hva tenker du om det? Ja, SV mener jo at vi burde få et lavere oljeutvinningstempo. Og det mener jo Senterpartiet også. Så det to av tre partier i regjeringen som mener at vi bør det. Og så har vi argumentert veldig ofte med miljøhensyn, klimahensyn. Og jeg tror det veldig viktig at vi argumenterer også mye mer, bruker mer økonomiske argumenter, sånn som Helge var inne på. Og jeg var i politisk kvarter for et par uker tilbake vel, akkurat om med det perspektivet i forhold til Almos og Avaldsnes, som de to feltene. Fordi jeg mener at det kan bli en skikkelig blåmandag økonomisk, og for både den delen av næringslivet, men også resten av næringslivet. Og vi ser nå at både solcellerindustrien i Norge sliter, veldig mange av de som innen ny fornybar energi sliter. Mye av grunnen til det i og for seg etterspørsel fra utlandet, og bortfall av subsidier til solnæringen spesielt. Men allikevel, når vi snakker med teknologene i Norge, ingeniørene i Norge, som blant annet organisert, og som i Tekna blant annet, og akademikerne, så de veldig bekymret for hva dette vil føre til for fornybarnæringen i Norge, som jo skulle bidra til at vi skulle utvikle, vi skulle utvikle næringer som vi kan leve av også etter olja. Så dette kan bli ris til egen bak av veldig mange årsaker. Og jeg synes at vi burde hente frem igjen de perspektivene som Helge Ringvik har tatt opp, og det som var da forankret i næringen med de 10 oljebudene fra tidligere, og argumentere mer økonomisk. Så ja, men det hjelper ikke, for dette her det så mektige krefter, så vi har nødt til å alliere oss og jobbe mye mer systematisk med det hvis vi skal få gjennomslag. Husk på at da vi fikk stoppet oljeutvinning i Lofoten, Vesterålen og Senja nå sist, så var det første gang vi klarte å hindre Arbeiderpartiet og Høyre å gå sammen i en oljepolitisk første gang. Vibeke, du har lyst til å kommentere det. Du sa ikke noe om hva vi skal gjøre med det oljefondet vi allerede har, som ute i finansmarkedene. SV sier her at man bør tenke en alternativ utviklingsbank. Kan du ha noen perspektiver på det? Ja, jeg synes det var et godt forslag. Det selvfølgelig da avhengig av hvordan en sånn bank vil styres, og hva som målsetningen, og i og seg, liksom, og hva slags rentegrad man har, og så videre. Altså det ikke blir et profitforetag. Jeg synes det helt, altså, helt fornuftig, og egentlig moralsk, totalt forsvarlig måte å forvalte oljefondet på. Så dette en ressurs som ikke vi har egen rett på. Vi forvalter den på vegne av menneskeheten. Vi burde egentlig ikke, det burde ikke vært så stor, men når vi først har den, så det helt åpenbart dumt å bruke alt i økonomien i Norge i dag. Samtidig som det brukes i dag, bare å forsterke alle de elementene av finanskrisen som det blir snakket om her. Så Norge var ekstremt aktiv i det spillet som var i finansmarkedene forut for krisen. Det var ingen hindringer at Norge kjøpte og solgte. Nå har vi til og med fått anledning til lov til å gå inn i eiendomsmarkedene og åpne opp for at oljefondet ikke bare skal da spekulere i investere i kapitalismen, drive med grunnrentevirksomhet, for det det der, sånn eie og kontrollere eiendommer rundt omkring, som også har veldig masse spekulative elementer og ikke noe produktivt i det hele tatt ved det. Så det å ha en bank som handler om å utvikle resten av verden, som de som har måttet lide har mest, både klimamessig og miljømessig, og økonomisk, på grunn av monopolkontrollen som en del vestlige selskaper og industrier og så videre har hatt på forbruk av olje i verden. Det helt moralt forsvarlig, så det veldig for dem. Veldig bra. Ja, da skal dere også få et spørsmål, og så kan dere også gjerne tegne dere til spørsmål og kommentarer. På det. Og da tenker jeg at panelet tegner seg til meg på sånn måte. Men opp til noe litt da, tenker jeg Marte snakket i sitt innlegg om finansskapsforslaget som ligger til EU nå, en del forhold, og det kanskje det viktigste.
det dette med at man da får, altså at pengene skal gå til et EU-budsjett og altså mer konsentrert altså, i EU da. Hva skal vi være glad for forslaget fra EU? Nå er det jo sånn at forslaget fra EU er litt diffus på hvem som skal ha inntektene. Så det var vel vår deltaker i går, utenriksministeren fra Finland, sa vel at dette forutsetter man at det er de statene der skattyteren bor, som forvalter inntektene og som bestemmer hva de skal brukes til. Så det er veldig fortsatt å være for så vidt åpent hvordan man bruker de inntektene. Det er opp til politikere å bestemme. Det kan jo være at EU langt om rettingsstiftet, men det ligger ikke det i forslaget. Ellers vil jeg også si det om valutaspekulasjon, at EU foreslår at man ikke inkluderer den direkte handel med valuta, men de inkluderer jo valutaderivater, som er den mest vanlige måten å spekulere i valuta på. Det er gjennom valutaderivater, og det er inkludert i forslaget til EU. Da er vi klar for spørsmål og innlegg, og som sagt, dere tegner for oss å være. Da begynner vi her, og vi har ikke noen publikumsmikrofon, men dere kan i hvert fall reise dere opp og se ut over salen, sånn at det snakker litt i retning av patten. Ja, det blir snakket mye om transaksjonsskatt, men en annen viktig faktor for krisen er jo at investmentbanker kan slå seg sammen, er blevet slået sammen med forretningsbanker, det vil sige, at de kan bruge vores sparepenge, og de billige renter fra Nationalbanken til at spekulere i finansmarkedet. Der. Der blev også i Tyskland, den oppositionsfører, de mener, at de banker de skulle lægges op i enten med investmentbank eller forretningsbank. Hvordan er det SVS'et altså, og taxet sig i forhold til kampagner i forhold i den retning, at de skal opfylde op i Norge? Atakia har vel veldig klart uttalt at vi ønsker at man skal skille finansnæringen i hvert fall mellom forsikringsvirksomhet og bankvirksomhet, og at det også er fornuftig å skille sparebankvirksomhet og investeringsbanker, men hvis man forestiller seg at den resten av norsk oljeproduksjon har fall, så behøver ikke produksjonen til å bli relativt så stor, og Norge kan ha problemer av mange grunner allikevel i den perioden som kommer i mellomtiden. Men hovedproblemet ligger i den ekstreme veksten i aktiviteten som har vært. For når vi kom til 2001, på det tidspunktet, så hadde Olje- og energidepartementet konkludert ganske entydig med at når det gjelder tempo på oljeutvinningen, så er det ikke noe vi kan gjøre med det. Det var en stortingsmelding i 1993 som sa at det er ikke mulig å styre tempo i oljeutviklingen. Det er ganske fantastisk. Altså, 93, det var bare noe knapp 15 år, etter man hadde voldsomme, gode ambisjoner for hvordan man skulle styre det der, så konkluderer Olje- og energidepartementet at det ikke er mulig å styre det. Og man brukte sånne begrunnelser for at hvis vi skal gå inn og styre, så blir det ufornuftige investeringer. Selskapene må holde tilbake. Det er de selv som er de beste til å gjøre dette her. Så nå har vi fått en teknologi, og når vi først har den teknologien, så må vi utnytte den i alle mulige sammenhenger. Hvis vi gjør noe annet, så vil ikke vi få bra nytte av det etterpå, og så videre. Massevis av argumenter som er ganske vanskelig å trenge igjennom på folk flest, men som er bare tull stort sett. Sånn, stort sett bare tull. Det er selvfølgelig mulig å styre aktiviteten på oljevirksomheten. Og det har man faktisk gjort på en måte, men man har gjort det bare på ett virkemiddel. Man har brukt det eneste virkemiddel, da har man nemlig pøst ut alt som har vært av resterende altså konsesjoner. Har delt ut og gjennomført masse nye reformer på type ordninger som man har hatt for å dele ut konsesjoner raskt. Så mens produksjonen falt, og oljeprisen gikk opp og redda på en måte, alle sammen, og aktiviteten økte fordi at marginale felt ble lønnsomme, så økte aktiviteten ytterligere som følge av at man delte ut mer og mer og mer. Og tenk på det, altså i toppen for norsk oljeproduksjon var i 2001. Da var det ca. 23.000 direkte ansatt knyttet til oljevirksomheten, så hadde man alle ringvirkningene. Er det noen som vet hva tallet er for 26.000. Jeg har tallet nøyaktig der. 26,1 sånn. Hva var tallet i 2010? 43.300. Altså, det er en vekst
Og så har man alle ringvirkningene samtidig. Det en vekst I sysselsetningen på over 60% I en periode da oljeproduksjonen har falt med over 40%. Og dette skyldes den altså, enorme dereguleringen av virksomheten. Og det forskjellige elementer I dette her. Men, hvis du, tillegg så innførte man en total liberalisering, eller nærmest total liberalisering av omsetning av blokker. Og salg og kjøp av blokker. Så det ble lavet et eget aksjemarked for en særskilt gruppe av eliteselskaper, en A- og B-lag, som fikk lov til å kjøpe og selge blokker på kryss og tvers. For å få lov til det, så måtte selskapen gjennom med sånne kvalifiseringsrunder, prekvalifisering og kvalifisering, og så ble man kvalifisert til å bli operatør og så videre. Det har ført til at I løpet av det tiåret så det da skapt en sånn 60-80 selskaper. De slår seg sammen og splitter opp og blir flere hele tiden. Det går litt sånn frem og tilbake. Som problemet I stedet for å starte en ny, tyngre prosess som hadde medfått mange tap, men som hadde gjort at statene kom ut på en mye sterkere måte I neste runde. Ja. Da har jeg, jeg husker ikke hva det heter, men jeg presenterte deg da også, men... Jeg synes du sa, Petter Holbrykken, at erfaringene fra den norske krisen 1992 ikke gyldig I dag. Hvorfor det ikke det? Da de tre største norske bankene gikk konkurs, og staten måtte overta dem, noe lignende måtte vi ha gjort I dag, og det gjorde de på Island. Kan du gjenta det som mange? Det jeg savner en litt nærmere analys av, fordi det som har skjedd siden 1992, og som viktig, det at man har fått et kjempedigert derivatmarked, som gjør at ting strer seg fra bank til bank. Man har konkursforsikringer. I 92 hadde man ikke noe særlig utbredelse av konkursforsikringer. Man kunne la en bank gå konkurs, uten at dette spredte seg litt utover I finansbransjen. Nå har man sluppet løs dette her sammenblandingen av forsikring og bank, slik at en bank forsikrer også veldig mange andre banker, og den banken forsikret også I veldig mange andre banker. Og de handler med hverandre direkte I rett over bordet, igjen de satte så godt om til serie derivater, der de forsikrer hverandre. De forsikrer hverandre på alle øvre kanter. Og det gjør at det mye vanskeligere å la en bank gå konkurs uten at dette sprer seg på en ukontrollert måte. Hvis norske bank går konkurs, hva vil du gjøre da? Ja, det har jeg ikke noe svar på, men jeg kan si det ikke fullt så enkelt som det var I 92 å avvikle banken. Det var den store overraskelsen for også amerikanske politikere da de gjorde Lehman Brothers gå konkurs. At det medførte at en rekke andre banker som de aldri hadde tenkt seg skulle gå konkurs, plutselig også var konkurs. Alt ville sprenge da, hele... Det den risikoen, og derfor så det jo også litt sånn surt å se at finansnæringen, de har laget en konstruksjon der de sier en for alle, alle for en. Men hvis du tar meg, så tar du alle som du tør ikke ta meg, sant? Og dette har med maktfordeling mellom politikere og økonomer å gjøre. Og der må politikerne ta tilbake en makt da, og det det som på en måte, jeg tror det noe av den store utfordringen. Dette en stor maktkamp mellom demokratiet og kapitaleier. We have a question from Dr. Price. Oh, thank you very much. Sorry for putting in. A new branching is coming very soon, so let me make a very respectful but very warm invitation to work together, not in a paper investment for the fund, but for a strategic alliance with UNASUR, the Union of South American Nations, through Banco del Sur, this new type of institution, in order to have a long-term commitment of productive investment in infrastructure. We can enable a new type of relationships north-south. Well, thank you very much. I think that is a very interesting invitation and a very important invitation. But I would just like to say that within the government, there are really different views
on how we should manage our pension fund. And we don't, my party don't have the Minister of Finance anymore, and this gives us less momentum when it comes to the development. But I will bring this invitation to my colleagues, and I think it would be very interesting to have a meeting, because when we have meetings with representatives from countries, it's very often those who are most interested in the capitalist side of this, or the ethical guidelines, but they're not thinking totally different through on how we could use this pension fund in a totally different way, more proactive way. And we meet with representatives from Singapore and, you know, the financial elites, and they don't have this perspective. So it would be very interesting. And I would very much like to bring this invitation so that we can try to arrange something. Because you can address both issues. Yes. The ethical one and the... I totally agree. And profitability. I totally agree with you. Yes. Da går vi tilbake til norsk og dere følger omsatt, så det en replikk. Ja, jeg synes ikke man skal være defensive med de krav man stiller. Vi vet at historien går i bølger. Av og til så åpner historien seg, og det går an å fremme aktive krav. Av og til så gjør den ikke. Så vi hadde en liten åpning, ikke sant, rundt 2000 med globaliseringsbevegelsen, der vi fikk en helt ny forståelse av TAP er jo et produkt av det, og så har det vært en lavere aktivitet. Men nå står vi midt oppe i en situasjon der vi har fått en ny global antikapitalistisk bevegelse med Wall Street-bevegelsen og så videre. Og det er viktig å se denne riktige perspektiv og hva det faktisk kan åpne opp. Og hva, jeg vet ikke helt hvordan liksom krisa i store ord har blitt forklart her, men sånn som jeg ser det, så var altså 2008-krisa var en ekstremt alvorlig finanskrise, der også herskereliten lå på knærne, og de ble reddet av politikerne. Sånn, det minner ganske mye egentlig om Norge etter krigstiden, når altså, næringene lå nede, og alle andre måtte stramme livremmen for at rederne skulle kunne bygge seg opp. Den gangen så hadde kommunistene og Arbeiderpartiet totalt kontroll politisk i Norge, og altså, borgerskapet hadde liksom diskvalifisert seg selv under krigen. Man kunne nesten gjøre hva man ville, men man brukte den muligheten til å redde rederinæringen, man mente at det var nødvendig for konkurransekraft og så videre. Og hva ble rederinæringen? Jo, da ble det blå bollverket i norsk politikk, Minerva, alt det der, som selvfølgelig slo tilbake med en gang de fikk sosiale krefter til å kunne gjøre at de hadde penger og kunne bruke den også til å påvirke politikken. Det samme har skjedd med finansnæringen etter 2008. Politikerne har gått inn og reddet den, og de har da, som det her, lommer over penger, og de bruker den makten over politikere. Så mens, altså, i 2008 så hørte vi, var det stort sett forsøk på å si at nei, dette er ikke så alvorlig, det er ikke så alvorlig fra nøkkelpersoner i maktapparater og så videre, vi klarer dette. Nå sier alle at dette er helt forferdelig, det er helt forferdelig, det er helt forferdelig, og hvorfor? Jo, for meldingen nå er entydig. Det er folk flest som skal betale for krisen. Det er det det handler om, og så skyve ansvaret på folk flest, og de som er drivkraften bak dette er finansnæringen selv, altså de samme som skapte krisen. Det er en helt absurd historisk situasjon, og som man har nesten vært handlingslammet, for mange har følt seg numrende i og seg, hvorfor er det ikke en sterkere reaksjon? Og derfor er så mange så glad rundt omkring i verden med den nye meldingen, der vi har fått den nye bevegelsen rette seg rett mot det som faktisk er problemet. Wall Street, finansnæringen og så videre. Og da åpner muligheten seg for også å stille store krav igjen. Derfor så er det sånne møter som dette er fryktelig viktig, og ikke være redd for å være offensiv, tenk stort. Tenk sånne totale alternativer. Balkanmann, som følger finans, og jeg organet som ekonom fra Sarajevo og internasjonal ekonom mastergrad fra Beograd. Da Mimir kom i går med den superrikes sittekultur, var det litt morsomt, og vi lovde. Da jeg leste det i går etter middag i morgen, da er det blodig alvor. Og det er til og med skremmende. Og enda mer skremmende og glad er at det er her, fordi når vi får sosialistisk venstre på kapitalistens side, da er det lite håp at det skal noe forandres. Det er riktig og viktig at de har vist samfunnsansvar,
og samarbeidsideen med Arbeiderpartiet og SP i den grønne regjeringen. Men de måtte holde, og jeg tror de kan gjenreise seg med litt hardere sosial politikk i fremtiden, og nettopp som oljenæringsekspert var inne på, stille harde og størst mulige krav av de som har stjålet fra alle verdens land det viktigste og det beste. Og de har lagt de landene å kjempe med sine andre utfordringer, sosiale og de har ikke finans, vi har snakket om Internasjonal Monetær Fond, som krever av de landene til å få refinansiere lånet sitt og henvise til vestlig marked og kjøpe deres varer på ganske dyre priser. Så jeg etterlyser SV som sosialistisk parti og håper at dere kan stille til neste stortingsvalg med denne linjen vi har startet. Jeg tror også du kommer til å se det, et SV som tydeligere i både krav og i analyser av hva som er i ferd med å skje. Og jeg tror det kommer til å bli tydeligere både på det røde og på det grønne. Og det er også mitt håp, jeg skal jobbe for det selv. Det som jeg synes er bekymringsfullt er jo at når vi ser på valgresultatene, så er det jo ikke sånn at Rødt for eksempel gjør det spesielt bra, eller at det er sånn at man skulle tro at hvis det var et ønske, et drive i befolkningen om å få mer sosialistisk politikk, at man ville slutte opp om de sosialistiske partiene i større grad, så har de gått mer til Arbeiderpartiet. Og vi har en høyrebølge i Norge også, og den ser jo Arbeiderpartiet veldig tydelig, sant? Og de orienterer seg mer mot sentrum. Så jeg er veldig bekymret. Og den eneste måten å komme ut av dette på, tenker jeg, er at folk som er sosialt engasjerte, som er opptatt av, vi skal ha en mye kraftigere omfordeling og en mye tydeligere klimapolitikk i Norge, at de organiserer seg i miljøet utenfra og presser på. Og at fagbevegelsen også blir tydeligere, for det bekymrer meg. De trekkene jeg ser særlig i LO nå, det bekymrer meg. Jeg synes det er alt for tilbakelent, alt for mye opp om den politikken som de som ikke tilhører Venstresiden og Arbeiderpartiet står for. Så at vi må samarbeide, for jeg skal ikke klare det alene, og vi er nødt til å samarbeide tett med miljøer utenfor. Det er en oppfordring til dere, og det er en marsjordre til SV. Fordi jeg tror at vi har vært for lite ute og samarbeidet med folk, vært for lite til stede i miljøer som kan takk. Nei til EU, mange andre viktige miljøer, fagbevegelsen også, tror de ser ofte lite til SV-ere. Så vi må rett og slett skjerpe oss, og det skal jeg gjøre så godt jeg kan og bidra til. Er det da noen som har tegnet seg, som jeg ikke har tatt med meg, så er det lov både fra panelet og salen. Ja. Hvis jeg skal forstå deg rett og håndlykken, så vil dette systemet, hvis det kollapser, så vil det gå til hele verden. På en måte kapitalismen spegler som en kinabut. Og da gjelder det å være parant. Vi er parante med alternativ sosialistisk ideologi, eller en måte å bygge opp samfunnet på, i gjensidig hjelp og økonomisk desentralisering. Det er på tide å lage økonomier og alternativer. Jeg kan bare helt på tampen tenke meg å spørre Petter Holmbrukken om, altså hvis jeg takk skal gi noen helt konkrete råd til hva SV vil ta takk i, særlig på dette området, som dreier seg om finanssektoren utover finansskatt, og som vi særlig bør være oppmerksomme på, det kan være ting som lå i finansutvalget sin innstilling, men også utover det, siden du påpeker tydelige mangler.
Ja, det med finansskatten er jo viktig for oss, fordi også spesielt transaksjonsskatt, altså aktivitetsskatt, oppfatter jeg nå for så vidt det en ganske god drag i finansdepartementet for det ser jo sånn ut av noen budsjettdokumenter, at man kan tenke seg det når man ser på finanstilsyn og det som man skal gjøre. Men det jo også dette med muligheter til å gjøre ting på nasjonalt nivå, som medlemskapet i EU forhindrer. Fordi man ser jo at noe av denne krisen som man hadde, for eksempel i Irland, om at man hadde veldig billig lån tilgjengelig, altså man fikk en sånn kjempeboble i økonomien, og som lykkelig så lenge det varer for så vidt, men som man vet på den andre siden, gir kjempestore problemer. Og så vil det ikke bli et hånd på det. Men, ja, hvis vi skal gjøre råd på vegne av takk, så synes vi det veldig hyggelig utfordring å få, men jeg tror vi må ta en liten intern diskusjon. Jeg tror det kunne være bra. Vi tar et møte. Jeg skjønner det blir refleksjon når jeg har møte, liksom. Jeg synes det går bra. Er det noen panel, eller dere skal få en oppsummeringsrunde når det ikke flere spørsmål eller kommentarer, men nei, vi får og får her fra SV, så det bare å kjøre på. Ok, Kjetil? Ja, nei, jeg bare tenkte å skulle nevne noen ting som litt sånn opptatt, og det som ikke nevnt av Ingaard-Henter. Men som også den finske utviklingen som har i går snakket en del om, nevnte også noen takk av Ubanassen, er nemlig Skatteparadis. Ja. Land for land aktør. Og hvis ikke alle vet hva det er, så så handler land for landrapportering er noe så kjedelig som en regnskapsstandard som vil gjøre det mulig å finne ut hvor selskap tjener sin overskudd og dermed og hvor de velger å skattlegge det, så de skal få inn flere skattekroner fra selskap. Men da er det viktig at vi følger med. EU kommer med forslag til land for landrapportering på tirsdag. Det kommer antagelig ikke til å inneholde det vi vil. Så det vil gjøre det mulig å bekjempe korrupsjon kanskje, men ikke vil ikke kunne trenge seg veldig langt inn i selskap. Så da har jo Finansdepartementet da sagt at de vil ha en høring for det. Så det må vi stenge opp på. Og det handler jo om en grunnleggende ting, nemlig informasjon og åpenhet. Det samme gjelder for disse andre. Vi hadde vært i den situasjonen vi nå, hvis vi hadde hatt mer informasjon. Så jeg kan jo bare jeg vet ikke om det er noen spørsmål i dette her, men en annen ting da, som jeg kan spørsmål til Inga Marte i. Norge gir nå økonomisk støtte til IASB, internasjonale regnskapsstandardsetter over statsbudsjettet. Betyr det at Norge også har tenkt å stille krav om at land for rapportering blir en del av IASB sine standarder? Det tror jeg at jeg faktisk burde stille et spørsmål til finansministeren om. Så jeg kunne tenke meg at vi kunne utforme det spørsmålet i fellesskap, og at vi også setter oss ned og diskuterer hvordan vi skal kunne gjøre kravet til land-for-land-rapportering til en sak som angår folk der ute. For det høres veldig teknisk ut, det er utrolig viktig, det er kjempeviktig, og Norge bør sørge for at det blir bedre enn det som EU da antagelig kommer på tirsdag, og vi bør egentlig være til stede allerede på tirsdag i mediene for å sørge for at dette her blir diskutert. Så jeg kunne tenke meg at du tør å prate om det etterpå. Er det da spørsmål eller kommentarer? Så begynner det å bli siste sjanse, eller så ja. Kan man stille spørsmål til finansministeren om opptjeningen mellom forretnings- og investmentbanker? Det er bare å bruke meg. Dere kan sende e-post til meg, for eksempel, med forslag som dere mener at jeg skal ta opp. Og så kan jeg vurdere, selvfølgelig, om det er noe jeg skal gjøre. Men noen ganger så kan jeg gjøre det offentlig, altså at vi sender et formelt spørsmål og får et formelt svar.
Og da blir det mer sånn offisielt. Andre ganger så kan jeg bare sjekke ting, og det kan dere bruke, bruke meg til å gjøre. Og så ønsker jeg jo helst å ha et formalisert samarbeid, med takk at vi har tatt et samarbeid. Jeg tenker at det kanskje særlig to ting vi bør jobbe med videre, og det ene selvfølgelig finansskatt, og det andre og der har dere vært de som har vært mest synlige og til stede, det har vært kjempeflinke og vært på oss veldig mye. Og det andre området land for landrapportering, at det de to vi kanskje burde sette trykket på nå de neste månedene, og at vi må lage en strategi og også da sende en invitasjon til LO om å bli en mye mer aktiv partner. Ja, det et spørsmål fra Bente her. Litt høyere. Nå som vi har kommet litt inn på hva SV kan gjøre, så har vi snakket litt i at han også, om at vi skal begynne en kampanje hvor vi ber kommunene rundt omkring i det landet her, om å ikke bruke kjøpetjenester fra selskaper som investerer i skattverdier. At man får et slags etiske retningslinjer, også for hvem skal kommunene kjøpe tjenester fra. Det gjelder for så vidt også der. Jo, kommunene er veldig som kjøper barnehagetjenester, for eksempel, skal man kjøpe fra Spira, som sender veldig mye av overskudd til skattverdier, eller skal man kjøpe fra ideelle organisasjoner som sender overskudd tilbake til lokalsamfunnet, eller skal man det som gjør det selv, det også masse. Ja, okay. Og SV, akkurat hvor mange kommuner SV har i flertallet, men det Og det synes jeg høres ut som en kjempegod idé, altså det noe vi kan starte med å ta tak i der hvor vi har ordførere for eksempel, og der hvor vi i flertall. Så jeg helt sikker på at vi har jo folkevalgkonferanse bare 20 meter borte utenfor her, og jeg sikker på at veldig mange av dem kan tenke seg å følge opp det. Så vi etablerer jo noen nettverk mellom de folkevalgte som vi har igjen etter valget, og da det en sånn ting som jeg er sikker på at mange kan tenke seg å ta tak i. Men det kunne vært ålreit å starte opp mot særlig mot ordføreren, for eksempel. Ja, skal vi gå på en oppsummerende runde fra panelet her, hvis det ikke flere spørsmål eller kommentarer. Vi har 10 minutter igjen, så det ja. Da starter vi med Rikvik.